Men jeg synes det skulle vært en lovpålagt sånn mellomfase når man starter på jobb etter sommerferien, der det var lov å ha sånn litt halvt gir, liksom. Fordi vi kanskje nettopp trenger noen stillinger. Velkommen til Lørdagsuniversitetet Mini, en podcast fra UiT, Norges arktiske universitet. For de fleste er sommerferien nå over, og vi prøver å komme gjeng igjen til hverdagen. Hvordan skal vi klare det? Vi har snakket med førsteamanuensis og psykolog Ida Solhaug. Ida Solhaug, velkommen til LU Mini. Takk. Du da psykolog, og har også jobbet en del med stressmestring og mindfulness og den type ting, stemmer det? Ja, stemmer. Og du her for å snakke om sommerferie, eller egentlig mer overgangen fra sommerferie til arbeidsliv. Ikke sant. Som jo faktisk kan by på stress. Paradoksalt nok, kanskje. Hvis vi begynner litt med, altså, hva er en god sommerferie? Ikke sant. Det er jo for oss alle, så har vi, jeg tenker vi har vel alle assosiasjoner til gode, lange ferier vi har hatt, der skulden har fått senka seg, vi har, jeg ser for meg å ligge på en gressmatte med et strå i munnen og se opp på himmelen, og teen samtidig kanskje i vannet med en is på siden. Ja, vi har mange sånne assosiasjoner til noe litt sånn godt, og kanskje gå kroppen når og få hvile, i hvert fall vi voksne. Kvalitetstid og så videre. Så det er jo kanskje mye av det vi forbinder med den pausen som en sommerferie er intendert å være. Ja, for ideen er jo at man skal ha en sommerferie og koble ut og lade batteriene og komme frisk og opplagt tilbake inn på jobb. Ikke sant. Men det blir jo ikke sånn for en del av oss. Nettopp. Det er det som kanskje er litt sånn paradoksalt og smertefullt, jeg kjenner kanskje etter en sommer, at det har vært kanskje vi... Ja, det er spennende i seg selv. Og det er derfor du har invitert til denne samtalen. Hva er det som gjør at det kanskje blir et mageblask for mange av oss? Og der kan det være mange faktorer som spiller inn. Både for de av oss som kanskje går inn i sommerferien med en hel skokk med unger, som både vi og ungene og samfunnet generelt putter ganske mange krav inn i hodet på omkring hva en god sommer skal være. Kanskje var det sånn, det er jo 100 år siden man begynte med ferie i Norge etter mye kamp fra fagforeninger, og den gangen tippet jeg ikke det var sånn prosjektsommer som var på menyen, der man liksom skulle skilt med i sosiale medier hva man hadde klart å prestere av fantastiske sommeraktiviteter. Så det der prosjektmenneske og selvutviklingsprosjektmenneske, altså jeg tippet jo at det er en av de greiene som gjør at vi kanskje skur opp plutselig blir sommeren også et prosjekt. Nettopp. Ja, og da er jo fallhøyden litt større i forhold til hvordan vi både evaluerer den og kanskje også det tempo vi har hatt gjennom sommeren. Kanskje det ikke ble den der lange stunden på gresset og den der litt sånn neppo som vi kanskje hadde trengt. Og så skal vi også ta høyde for at sommerferie er jo så mangt for veldig mange. Altså for noen så er det noe de gruer seg til, og for noen så er det en ensom tid, for andre er det stress, og for andre så er det virkelig den ideelle avkoblingen som de drømmer om og som de trenger. Ja, det er så sant. Det er jo på en måte motstridende også i forskningsdata. Altså, man kan se større undersøkelser som viser at sommerferie som regel er assosiert med lavere blodtrykk og på en måte markører for redusert stress. Men mange rapporterer jo også økt ensomhet. Og har man kanskje litt psykiske plager i utgangspunktet, så er det flere større sjanser for at man faktisk gruer seg selvfølgelig da, til en tid hvor det er mindre strukturer og rammer for å møte folk, kanskje. Og ofte kan det jo være et element av det at man ikke har økonomi til å gjøre alle de her tingene som ligger på menyen av krav. Sånn at det er absolutt et dilemma. Du var jo litt inne på det i sted også, men er det litt sånn at for mange så er... Du sa at sommerferien er et prosjekt, men det er også et prosjekt hvor man skal vise for andre hvor bra det er. Altså, tenker jeg på selvfølgelig sosiale medier, men også egentlig du må komme tilbake etter ferien og ha noe bra å fortelle. Ja, det er litt det der. Jeg har ikke litt en tendens til å være litt sånn. Det er jo noe vi i hvert fall i så fall kunne prøve å
opp og ned imot, fordi hvor sunt er det der? Det er jo en del av det som den psykologien jeg er opptatt av, den her mindfulness-psykologien, snakker om, at de her evinnelige sammenligningen som vi jo så fort gjør, der vi sammenligner oss med hverandre og lurer litt på om jeg kommer bedre ut eller dårligere ut, at det i seg selv er virkelig en kim til stress og angst og uro, nesten uansett om du liksom vurderer selv over eller under målstreken, fordi det må jeg jo fortsette å keep up. Så den der evinnelige tendensen til å sammenligne oss, som blir fôret også av alle de her sosiale medier, alle de her eksponeringen for på en måte hva vi hver har klart i våre prosjekter. Så jeg er en fortaler for å på en måte ikke på en måte hoppe på det der så fort. Og hoppe litt av den karusellen så godt vi kan da, kanskje. Du nevnte jo mindfulness her et par ganger, og kan du egentlig bare kort forklare hva er det? Mm. Ja, jeg skal prøve. Det er jo egentlig så er det jo på norsk så bruker vi ofte å snakke om oppmerksomt nærvær, og det er jo en kvalitet vi alle vet hva er. Kanskje barn er de vi vet om som er aller best til å være til stede i det som skjer her og nå. Og legge vekk, eller på en måte hoppe ut av mentale runddanser med fortid og fremtid og sammenligning og alt det her som jo fort kan linke til depresjon og stress og angst i sin ytterste, på en måte, konsekvens. Så når det er en bølge i psykologien som kanskje får mer og mer oppmerksomhet, så handler det jo om å kanskje oppøve en sånn naturlig evne vi alle har, men styrke den på en måte, evnen til å kunne ta et steg ut av en sånn karusell som vi ofte danser inn i mentalt. Så kan det gjøres på mange måter, det kan vi jo prate om, men nettopp den der evnen til å på et eller annet vis stoppe litt opp og se hva er det som farger linsen min akkurat nå, og hvor føler det meg hen når jeg er farget av for eksempel ideen om at jeg må få til en ganske perfekt sommerliv, eller det kan jo også være ideen om at jeg er den eneste i verden som er ensom. Det er jo også et sånt filter som kanskje egentlig er ganske uriktig, men som kan gjøre noe med oss. Så det er også kanskje begynne å oppdage, ja, er det sant? Kanskje det er ganske mange rundt meg som vil bli glad hvis jeg sier hei til de, for eksempel. Så det der må på en eller annen måte prikke litt hold til filtre av tanker og bedømninger vi til enhver tid har i hodet. Den oppøv, det er noe av det man øver på i denne tradisjonen. Er det da det er en måte å kanskje motvirke det at, som en del av oss opplever, at etter ferien, så det er akkurat som du trenger egentlig en ferie til. Ja, det kan du si. Ja, det er det jo, ikke sant? Da snakker vi kanskje litt også om at sommerferien gir et perspektiv eller et rom vekk fra det arbeidslivet vi vanligvis kanskje er i, og det, ja, eventuelt det familielivet, hverdagslivet. Så da er det jo kanskje litt den her, hva er det vi kikker på når vi ser litt på avstand på vår hverdagsliv og arbeidsliv? Og hva kanskje vil vi merke hvis vi blir stresset ved tanken på å begynne, at det er et eller annet der som vi ja, altså kanskje den der avstanden gjør det lettere å se det som stresser oss, den avstanden som en sommerferie gir. Mosa kan jo være sånn som du var inne på, at enkelt oss bare har vært så sliten av en strevsom sommer at det kan være noe godt i å komme tilbake til den her arbeidshverdagen. Men i hvilket fall som helst, så er det jo på en måte det å kunne være litt i kontakt med. Hvordan er det egentlig for meg nå? I denne overgangen, alle overganger er jo kanskje litt sånn knotet. Så jeg vil jo tenke at denne, det med å oppøve en slags sånn vennlig oppmerksomhet i enhver overgang er lurt. Kanskje kikke litt inn i, hva er denne overgangen for meg nå da? Ja, så hvis du skal ha en, ja, jeg kan jo ta et tilfeldig tenkt eksempel da, men en far som etter en ferie har hatt det veldig fint, men det har også vært mye liksom unge mas og hektisk og mye reising. Mm. Og så er det fremdeles, skolen har ikke begynt helt enda, men jobben har begynt, og så skal man samle tråder. Mm. Og det kan føles veldig mye da, innimellom. Man har fremdeles kanskje sommerferie, søvnmønstret sitt, ja, sant. Og den type ting. Så hva kan man da gjøre? Sånn at jeg kjenner meg igjen, jeg kunne sett inn en liten mor inn i den der samme, det samme bilen, jeg kjenner meg vel igjen. Ja, hva kan vi gjøre? Altså, kanskje igjen litt det der keep it simple, så godt det lar seg gjøre, det er jo litt i tråd med de her tradisjonene. Kanskje det
ok, stekk fingeren i jorda, hva mulig å få til her i oppstarten? Jeg synes det skulle vært en lovpålagt sånn mellomfase når man starter på jobb etter sommerferien, der det var lov å ha sånn litt halvt gir, liksom. Fordi vi kanskje nettopp trenger den omstillingen. Så hvis vi selv i hvert fall kunne være litt røys med oss selv og si, ok, keep it simple, det blir pølse de fleste dagene, jobber kanskje ikke like lenge, og det får være greit, det er ekstremvær i nord i hvert fall, med varme, altså litt sånn, hvordan kan vi på en måte stoppe litt opp, sånn at vi ikke for fort er tilbake i en eller annen sånn, men det er veldig, veldig sånn stresset tempo da, som fort kan oppstå i denne overgangsperioden, tror jeg, sånn som du sa. Så ja, man må rett og slett gi seg selv lov til å være litt slapp. Ja, det synes jeg faktisk. Men så er det jo også enkelte yrker og hverdager hvor det bare ikke går an. Ja, det er sant. Hvor det går i ett fra start til slutt, på en måte. Ikke sant? Og kanskje selv der vil kunst, jeg vet ikke, kanskje kunsten der også er at den ene foten må settes foran den andre. Jeg må ta et steg av gangen. Og igjen, hvis jeg er før på en måte inne i en sånn på en måte før, kanskje før stress er jo liksom ofte en sånn tilstand der jeg det på en måte opplever at kravene ikke helt matcher ressursene mine, og det liksom overstiger litt så det på en eller annen måte og da blir vi lett litt reaktive når vi liksom skruer oss opp og tenker shit, det her når jeg ikke, og så videre men å handle fra det modus er jo blir ofte, gjør ting ofte bare verre så det igjen der også kan jeg stoppe opp mikro, liksom 3 minutter eller 5 minutter, der jeg liksom puster litt ut og setter føttene i jorda og tenker, det her er, hva er det verste så kanskje, altså, tillater altså sånne små forankringer midt i en sånn litt travelperiode, jeg tror det er veldig mye på, at det er på en måte en av, det kan høres banalt ut, men det er ikke enkelt, og det er kanskje noe av bidragene i de her tradisjonene som angir enkle på en måte metoder for bare forankring. Du bør ikke gå på lang retreat eller 10-dagers kurs. Altså, her og nå kan jeg alltid spørre meg selv, ok, hvordan er det forhold med? Hvordan kan jeg litt kloke navigere her og nå? Så er det jo, som du sa, at du kan jo ta det enklere på noen arenaer, ikke sant? Det er jo ikke sant, ja. Godt poeng. Så kanskje det er noen sted jeg kan skru ned hvis det koker litt på jobben. Ikke sant? Og det tenker jeg, det handler jo også om klarhet til å liksom sortere litt i hvilke verdier som skal guide meg til enhver tid. Hva som er viktig å forfølge nå, hvordan kan jeg ta godt vare på meg selv i jobben, og hvordan kan jeg liksom ha det godt med de jeg lever med. Så liksom, ja, være i kontakt med det. Jeg tenker det blir ikke lettere å være den verdikontakten hvis det sprenger for fort. Hvis det liksom sprenger fort da, for å nå alt, da kan vi jo fort miste oss selv. Så det blir nesten spørsmål om verdier på et vis? Ja, jeg synes egentlig ofte det er det som kanskje demrer for meg, i hvert fall jeg selv tar meg i å bli oppgavet og stresset. Så har jeg mistet litt sånn kontakten med kanskje litt sånn mer grunnleggende verdier jeg har i for eksempel arbeidslivet. Jeg kan for eksempel, la oss ta denne situasjonen med å skulle gjøre et intervju, så kan det være sånn at jeg blir stresset på bakgrunnen av hvordan jeg fremstiller meg selv, og blablabla, så blir jeg litt sånn oppgiret og så videre, på en måte som gjør at jeg kanskje ikke klarer å tenke så klart. Men hvis jeg forsøker å puste med magen, sette beinene i jorda før jeg går inn i studio med deg, og kjenne litt på hva er egentlig verdiene bak en sånn situasjon som det å snakke med noen andre om ting jeg synes er spennende. Jo, jo, nettopp nysgjerrighet, læring, å være generøs, formidling, ja. Og det kan hjelpe meg litt. Så når jeg, selv om det liksom er litt stressende, så kan det være i kontakt med, hva er verdien her? Hjelp. Så kanskje vi kan ha det med oss også. Se på hva er viktig for oss i de her arbeidslivene vi nå er i. Og så kommer vi jo også til et punkt nå hvor, nå er vi fra nes i august, og her vi sitter i Tromsø er det jo veldig fint sommervær. Det var ikke lenge, det vet vi jo. Har du noen råd for hvordan vi nå går? En ting er liksom første uken tilbake etter ferie eller andre uke, men hvis du ser sånn på liksom den buen inn mot vinteren nå, hva er viktig å ha i bakhodet da? Si det. Kanskje er vi litt sånn inne på det i det her med å snakke om både verdier på kort sikt og på lang sikt, at vi kan tenke litt nå. Den her lomma av ferie gir jo også en mulighet til en sånn ettertanke. Hva vil jeg skal guide handlingen mine i løpet av denne høsten? Hva skal være ledet på en måte, hvordan kompass skal jeg navigere etter? Hva er retningen som er viktig å gi næring?
Og hva tærer? Kanskje det er en anledning til å tenke over, er det noen ting jeg skal rydde opp i? Er det noen relasjoner der jeg må ta ansvar for at dette blir bedre? Er det noen steder der jeg kan bidra? Sånn at det er jo mulig å tenke litt sånn langsiktig også. Kanskje man kan ha litt sånne overskrifter for seg selv, for gjør man det ikke, er det i hvert fall sjansen større for at man ikke får ivaretatt det man ønsker skal på en måte vokse eller gis næring. Så, men ellers utover det, så er det jo opp til hver enkelt å finne hva er det som hjelper meg på en måte? Hva er det som gir meg livsglede og næring og forankring? Og veldig ofte så sånne råd som står rundt det med psykisk helse, så er det jo noe med fellesskapene mine. Hvem er det jeg har rundt meg som jeg skal huske og pleie? Og det er veldig ofte også noe med, er det noen ting, hvordan kan jeg liksom bruke kroppen min litt? Og være i kontakt med natur er ofte en god ting. Det finnes mange sånne fine, enkle og kanskje litt gjentatte råd, da. Men det er jo noe i de, ofte de enkle rådene. Søk fellesskap, kjenn på hva er verdiene mine, vær litt ute i naturen, kroppen liker kanskje å bli beveget seg litt. Altså, ja. Og ikke gjøre det til noen prestasjon. Så godt poeng. Så kanskje igjen den er keep it simple også, da, oppi denne smørbrødlista. Det er derfor jeg egentlig ikke liker sånn, når jeg selv kommer med sånne råd. For det kan så fort bli nok et sånn prestasjonspress, paradoksalt nok, og også til og med sånne her mindfulness-greier, at jeg skal bli veldig flink og sitte i lotus i en time hver dag, og så er det ikke så lett å få det til, og det er kanskje ikke målet heller. Er det noen sånn, nå går vi mot slutten da, men er det noen konkrete ting du kan anbefale å gjøre, altså øvelser eller prinsipper å ha, i tillegg til det du har sagt? Det er jo, som jeg sa, så er jo akkurat i nærværstrening er veldig, det høres ofte veldig banalt ut. Det er ikke enkelt. Og derfor er det ofte nesten sånn at man ikke får lyst til å si det, for det høres så enkelt ut. Men kraften i det å faktisk gi seg selv, altså koble seg på seg selv, sin egen eksistens i noen minutter. Veldig ofte så bruker man å si, ja, men forsøk å sitte der og kjenne pusten din noen minutter. Og det er jo ganske kjedelig. Det er jo en veldig monoton sak å kjenne på pusten. Gjør du det, så vil du veldig fort se hvor sinnet ditt egentlig driver og går. Og den bevegelsen med å oppdage igjen og igjen, så der, det er dit jeg går. Det er de bekymringstankene, eller det er den fantaseringen, eller det er den unngåelsen av noe sånn smertefullt jeg holder på med. Og det er igjen og igjen helt nøytralt, egentlig ganske sånn med likevekt. Se det. Det er egentlig praksisen. Igjen og igjen se, og kjøppen ta. Nå var det det som igjen snurret i hodet mitt. Se det, gi slipp, på en måte keep it litt simpel, og så vend tilbake til et eller annet som forankrer det her og nå. Og for mange så, ja, så er det kropp og pust, men kanskje det er noen som synes det er litt underlig og kleint, og mange har sine måter. Det kan jo være musikk og naturopplevelser som også er den der forankringen, som blir den der fristillingen, altså, som også blir en sånn, en måte å komme i kontakt med seg selv på. Men hva skal jeg si? Det er ikke alle som vil være i kontakt med seg selv. Det kan være ubehagelig. Ja, det er så godt poeng. Og det er jo kanskje, det er nettopp egentlig det som gjør denne praksisen også litt altså, radikal, fordi det er en, på en måte en øvelse i å ta imot ubehag. For det er det som til syvende og sist ofte innhenter oss. Det er ofte en grunn til at vi kanskje ikke synes det er så lett å gjøre sånne ting. Så det vil jo være en øvelse i å på en måte også ta imot det. Når det kommer, og kanskje med erfaring sier at ja, det var det sannelig litt angst og uro, eller det var det sannelig sinne så det hold, eller tristhet som kom. Og at det også er noe som jeg kan tåle, og som faktisk også passer. Det er en sånn idé om at ting kommer og går, og ofte er det det at vi holder et sånt, altså, våres ønske om å kontrollere eller unngå, på en eller annen mystisk vis også vedlikehold, det vi vil unngå, eller gi næring til det. For du må jo helt på en måte holde litt i sjakk, liksom ytterst i synsrand, så holder du litt kontroll med det, mer eller mindre bevisst, uansett. Så i denne tradisjonen, som i mange psykologitradisjoner, så handler det om at det vi forsøker å unngå blir for større makt. Så det vi åpner oss, eller øver oss på å tåle, vil sette frigjøre krefter til å leve livet vårt sånn som vi vil. Tusen takk for veldig gode råd. Det var bare koselig. En hyggelig samtale. Takk for at du kom, Ida Solhaug.